Så skal vi gå litt tilbake i tid, for det var klassefester før også. Nei, altså, da vi var ferdige på skolen, vet du, så begynte jeg hos faren min, jeg. Ja, og de 10 siste årene så har jeg drevet med import av kjerrehjul. Ja, ja, og det et nesten umettelig marked der, altså. Ja. Import fra Tyskland, eller? Ja, riktig, ja, ja, det disse hansiatene, vet du. Fy fader, det karer jeg trøkker, altså. Hei, Robert, ja. Hei, ja, her går det bra. Ja, ja, ja. Fred, hva ble det til med deg, egentlig? Jo, du, jeg driver og forsker på en sopp, ja, nå, som heter penicillin. Du forsker på en sopp som heter penicillin? Ja. Nei, kjerrehjul, skjønner du. Kjerrehjul, ja. Det er fremtiden, uansett hvordan du blir å vende på det, altså. Ja, ja, ja. Og det er en helt runde, skjønner du. Ja. Forsker på en sopp som heter penicillin. Ja. Skål, ja. Ja, ja, ja. Bare fortsett å gå, du. Ja, ja. Klassens dust. Nei, nå har du fått en ganske lei bil på halsen, er du? Nei, du vet, det er ikke noe farlig. Nei, jeg var jo fastlegen min i går, jeg. Jeg skulle bare smøre på noe sånn trostavkok, sant? Aha. Nei, altså, der var det over på en uke eller annet. Men du, jeg fikk i et skip nå til Bjørgen i forrige uke. Med kjærhjulet? Ja, ja, riktig, fra Tyskland. Nei, det altså 1349, det kommer til å bli et kjempeår, altså. Bare blir kvitt litt monoholsten her, altså.